Vi har fått et prosjekt borte på børsen på Næringslivsforeningen. Her har jeg fått oversendt disse plantegningene fra interiørarkitekten. Så dette er da veggeplan med farge vi skal bruke her, i kombinasjon med da disse tapetene. Det blir lekkert da. Vi er veldig stolte av å kunne bidra på dette prosjektet med maling, tapet og gulvlegging. Børsen er en ærverdig bygning i Drammen som de fleste har kjennskap til. Dette er et veldig morsomt prosjekt for oss, fordi det er i det bygget det er i, og også at vi har en interiørarkitekt som kommer med mye spennende forslag til hvordan ting skal overflatene skal se ut, og vi blir utfordret med farger i kombinasjon med tapeter. Og det gjør at håndverkerne våre synes det er veldig variert og morsomt prosjekt å holde på med. Her har vi jo sparklet og malt alle disse gipskassene som er laget i taket her. Det er jo doble vinduer, så det er masse jobb med å pusse opp disse vinduene her med skraping og underarbeider og maling. Årsaken til at vi har valgt Lothe Mosfeldt prosjektet er sånn, er jo at jeg har hatt et langt samarbeid med Fredrik, og de har bestandig levert gode jobber og har absolutt kompetanse til å jobbe i gamle bygg og lært seg mye av de teknikkene som skal til. En av tingene som var litt spennende på dette prosjektet var at det ble oppdaget et rom med originale paneler på gulver og vegger. Her ser vi den originale panelen som skal vaskes, skrapes og males opp, og det samme skal vi da gjøre med gulvene. Dette rommet skal da brukes som et kombinert møterom og en utstilling for å vise frem hvordan bygget så ut i gamle dager.